Velkommen til 30-årsdag for lokalavisa Bø Blad. Vi starter opp litt nå, så skal vi ha bursdagsfest her, sånn kom og gå-fest i 3 timer. Noen av Matvett har allerede skjønt at her er det kaker og kaffe og boller og saft å få. Vær så god, forsyn dere med kaker. Her nede kan dere melde dere på natursti. Med litt quiz og spørsmål. Og det da Daniel Villadsen fra Bø Streetfestival, bare få si litt om den før de danser. Hei alle sammen. Mitt navn Daniel, og jeg en av de 3 initiativtakere bak Bø Streetfestival. I år det vårt andet år, og nu her har jeg nettopp fått æren av å ha en gruppe dansere her fra hele veien fra Danmark og Tyskland til å komme hit for å undervise og inspirere folk i dans. Og de fine ungene som står her, de skal spille 4 små slotter. Har vi en artist i Bø som har vært så grei å skrive en sang til Bø Blad. Og den skal urframføres i dag, og det er selveste Jon Solberg som skal synge litt om hva lokalavisa betyr for han, eller hvordan han ser på det. Så gi han en applaus! Jeg husker at jeg sprang bort til postkassa. Jeg var 10 år og lurte på at dette var Arne har laget et helt nytt blad. Det var det ryktet sa. Så jeg fisket det opp og så på det. Mot meg lyste bygda, for det er her i Bø vi bor. Og det var hit vi kom, hit vi skal, for heime der alle kan ha det bra. Da, i Bø Blad. Vært så heldige å få en gjesteskribent som dere kanskje har lagt merke til. Det er Idrak Abbasov fra Aserbajdsjan som har flyktet derfra, hvor han var journalist etter Bø som Friby-journalist eller Friby-forfatter, som har noen flotte barn som har lyst til å danse en dans, assyrisk dans fra Aserbajdsjan som en bursdagsgave til oss i dag. Så gi de applaus, og så ser litt. Og de har Jegana, kona til Idrak, har også bakt den ene kaka der, så det er en assyrisk kake. Så tusen takk for det. Thank you.
dere.